Ja, jeg jo... Kongen har vært ute i siste liten, så nå begynner gruppemøtet om 50 minutter. Jeg har ikke hverken dress, skjorte, slips eller sko. Men det skal vi fikse nå, og jeg planer om å være på plass til gruppemøtet i god tid. Det 48, ja. Har jeg lagt på meg da, kanskje? Nei da. Modellen ulike. Nå virker jo det her veldig sånn bygdetullingen i Hedmark som ikke har dress. Men jeg har faktisk dress, men er bare ikke hjemme. Jeg har planer om at denne her skal sitte litt mindre i løpet av en måned eller to. Nøkteren, moderat dress. Litt sånn spent. Litt hjertet banker litt ekstra raskt, men nei, det blir gøy å starte. Hei, Atle! Hei! Hei, det er bra. Ja, er du også spent? Ja, jeg har fått funnet med plassen din og sånt. Så. Ja, Stefan skal hjelpe meg til å finne min plass. Ja, det er godt å ha sånn... Fadderordning. Jeg ser frem til å nå få en komité og få satt i gang med arbeidet. Jeg ser frem til å egentlig invitere meg selv til organisasjoner og til folk for å høre og få innspill. Og så gleder jeg meg egentlig til å føle at hverdagen satt i gang og at man får gjort noe. Nå har det vært en feiring i 2-3 uker, men det er jo først nå det begynner på ekte. Så det gleder jeg meg til.